eller annet må vi gjøre. Nei, altså problemet, jeg ingen ekspert på vindmøller. Nei. Men vi har jo forsvinnet lite behov for vindmøller i Norge. Ja. For det første så... For vi har nok. Ja, vi har jo vannkraft. Hvorfor i all verden skal vi bytte ut vannkraft med vindmøller? Det er jo så dumt, så det kan jeg jo ikke få sagt det. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden. I dag så har vi en... Hva kaller jeg for noe? Gründer, politiker. Truls ja. Gillemon, velkommen. Takk, takk. Hyggelig å være her på Nordpodden. Det sier du nå. Det sier jeg nå. For dere som følger med, så setter vi veldig pris på om vi får en tommel opp. Det betyr veldig mye for oss som sitter og produserer dette her. Så klin gjerne på en tommel. I dag så skal vi prate litt om deg og ditt virke, politiker. Du jobber fullt ved siden av, 100% og litt til med oss, sannsynligvis. Ja, det er, politikken er foreløpig hobby. Ja. Og gjerne smell på det headsetet, så hører du lyden bedre også. Det kan vi prøve. Ja. Det er, vet du. Se, politikere kan lære. I hvert fall prøve. Hvordan ser hverdagen ut nå? Dere driver og kjører opp. Du jobber da, eller også er politiker for FRP. Stange. Hvordan ser hverdagen ut? Nei, nå har det vært oppkjøring til valgkamp i mange måneder med kursing og planlegging og ja, strategi og litt forskjellig. Nå har vi, det er vel liksom i feriesferie, men det er i startfasen til å gå over i valgkamp da. Så nå er det litt valgkamp i helgen, og så er det litt stillere i uka. Da prøver vi å jobbe litt, og så er det full gass om et par uker i valgkampen. For meg som ikke kan dette helt tatt, hva gjør dere i valgkampen? Altså, hvordan tar dette form? Ja, det er alltid litt spennende å se hvilke saker det er som blir viktige, og så vil jo de heteste saker avgjøre mye hvordan valgkampen vil utspille seg. Noe er tradisjonell valgkamp med bedriftsbesøk, ministerbesøk, diverse der vi prøver. Det er jo om å få ut budskapet våre til flest mulig. Så kan du rett og slett ha en liste med forskjellige typer bedrifter som dere drar og oppsøker, eller er det mye å stå på torg og den biten? Det er litt blandet, litt begge deler. Bedriftsbesøk har jo tradisjonelt vært veldig vanlig å drive med. Nå vet vi at media er mindre interessert i å dekke bedriftsbesøk, så da vil det jo bli mindre bedriftsbesøk. Torgmøter vil vi alltid ha. Stands og ut og møte folk. Gidde folk å stå på praten, ikke da? Hvis jeg ser sånne folk stå der, så bare passer jeg på å bare gå omveien. Liksom. Det blir noen som dere ser en sånn telefonabonnement på hjørnet. Bare, fuck, jeg skal bare på butikken og ha en kyllingvinge. Liksom. Må jeg? Ja. I valgkampen så er det veldig mange som er opptatt av å lære mer om politikk og bestemme seg for hva de skal stemme. Mange er usikre på hva de vil velge. Da vil de gjerne se programmet vårt, snakke litt med oss, vite hvem vi er, hva vi har lyst til å gjøre de neste 4 årene. Kanskje høre hva vi har gjort. Mange spør hvorfor er det sånn, hvorfor er det sånn. Vi snakker jo med veldig mye folk. Og det er veldig hyggelig å stå på stand da. Det er jo blitt kjempetrivelig. Men kommer ikke kaste egg på det liksom? Nei, den tiden er litt over, men jeg husker jo, jeg har vært med lenge i politikken nå. Jeg husker jo i gamle dager når Carl kom på torget på Hamar, og det var politimerskjold og demonstranter. Og ja, var det så gærlig altså? At det måtte være folk med skjold for å passe på deg? Det var ikke for å passe på oss. Det var liksom... Det var, ja, det er dere som gikk langere på publikum. Nei, det var for å beskytte oss, for å passe på. Ja. Det var jo hett en periode på 90-tallet, der det var ganske... tøffere enn det er nå da. Ja. Du følte ikke at du skulle bare gå vekk fra det da liksom? At du bare tok en... Burde du kanskje ha tatt hintet da? Ja. Nei, men jeg opplever at det har blitt helt annerledes å drive med politikk. Det var hissigere stemning før. Ja. Nå er det rett og slett kjempetrivelig. Det virker som at du kan på en måte ha to leire. Noen som er ekstremt opptatt av politikk. Mm. Og peise veldig, veldig hardt på det her, og masse sosiale medier engasjerer seg i alle kampanjer og debatter som kommer. Og så er det dem som bare, kanskje litt som meg, for jeg kjenner liksom, det er ikke bra å si det, men jeg føler at uansett hva jeg stemmer da, så bare gjør det ikke hva faen jeg vil uansett. Det, altså, det er bare, altså, jeg hører hva du sier, men bomringa kommer, og ting skjer uansett. Altså, det er akkurat sånn, innen dere er ferdig med denne gryta,
så er liksom deres politikk, andres politikk, alt er bare spist opp. Ja, altså det som vi sliter med i norsk politikk er jo at det er veldig mange partier sliter med. Det er vel det som er demokratiet. Ja, det er positivt da. Det, er, altså, det, er, det, det blir mange kompromiss da, når du ikke har veldig klare, klare store partier. Ja. Det er et gode og et onde samtidig da, for du får ikke de store reformene, du får liksom ikke de store endringene. Du kan jo ikke ta sånn Donald Trump og bare skrive på et papir, og så blir det store endringer i hele landet dagen etter nesten. Nei. Her tar ting lengre tid, det blir bredere kompromiss, og det blir mer utvannet. Da. Samtidig så ivaretar du jo de store linjene som får landet med å ha en sånn type politikk, at det blir ikke de store endringene. Det er ganske forutsigbart da, hvordan Norge vil være om 4 år. Altså, ja. Vi vet ganske mye om det. Det tar lang tid å endre ting. Selv om vi kunne godt tenkt... Justerer du lyden min litt opp, Oliver? Vi kunne gjerne sett at ting ble endret litt fortere. Ja, men hvis dere på en måte... Dere har, sier at du har noen saker du fremsnakker nå, dette er veldig viktig for oss. Dere får en viss mengde stemmer. Dere er inne på Storting og for eksempel kommuner og sånne ting. Mm. Men hva er det som skjer i lobbyen? Hvorfor blir det altså sånn som da Siv og sånn gikk veldig hardt ut på at det skulle bli null bomringer? Mm. Det er motsatte som har skjedd. Så dem som ga hun den stemma, føler seg rett og slett snytt. For det var liksom sånn der, en sånn no-brainer. Det var uten sidestykke. Og så bare ender jeg opp med å få hele hagen full av bomringemaskiner. Mm. Hvorfor blir det sånn? Det er jo veldig sammensatt. Da. Nå er det jo... For det første så... gikk vi til valg på 2 ting. Vi skulle bygge vanvittig mye mer vei, som vi har fått gjort. Ja, der skjer det litt. Vi skulle ta igjen et enormt etterslep på vei, som vi også har gjort, altså vedlikeholdsetterslepet. Vi har gjort sånn at det bygges mye mer vei. Vi klarer å bygge veien mye billigere, raskere, sånn at folk kommer seg raskere fra A til B. Vi får varen vår, de som produserer varer, får det raskere og lettere ut. Og så koster det penger, og så har ikke vi fått med regjeringspartnere på å ta en større del av regningen, at staten skal ta en større del av regningen. Men samtidig så er det litt, jeg føler at det er litt urimelig når man snakker om framveksten i bompenger. Ja. For det er antall bommer snakker man veldig mye om, og det er mange flere bommer. Ja. Men økningen i bompengeinntekter er ikke så stor. Den er på, det var vel 10 milliarder når vi kom i regjering, ja. Og så er det 12-13 nå. Ja. Så det er klart det er masse penger, men, ja, men når man snakker om økningen, så har vi fått veldig mye mer vei for penger da, enn vi hadde fått, enn det økningen tilsier. Ja. Så, men er det sånn at dere må gi dere på dem bompengene for å komme gjennom noe annet? Er det sånn hesthandling? Ja, det er det det har vært. Altså, for å få bygge vei, så har vi måttet gi oss på bompenger. Ja. Og vi mener jo at vei er veldig viktig for fremtiden i Norge. Når det unga våre skal ha jobber i Norge og være konkurransedyktig om 20 år og konkurrere med Europa, så er det viktig at det varen som produseres i Norge kommer ut til Europa. Mm. Det er ikke bare viktig om 20 år, det er viktig i morgen og det. Men, ja, ja. Men poenget er at veien er så viktig for oss at vi da gikk med på 4 på bompenger. Ja. Det som vi ikke, jeg kan vel si at det ikke så komme av, var de bymiljøpakken, sånn som du har i Oslo, Bergen, Stavanger, ja. Der du faktisk ikke betaler for vei. Oslopakke 3, altså der er det 2% av bompenger som går til vei, resten går til sykkel og gangstier og busser og tog og ting som bilister ikke bruker. Mm. Det er jo helt urimelig å betale 10.000 av kroner i løpet av et år for noe du ikke bruker. Ja, det er sjokkløst. Når du pendler inn til Oslo med bil, altså det går ikke tog. Altså noen må bruke bil. Vi er avhengig av bilen. Ja, men altså, hvis du er mer enn 2, så taper du penger på å kjøre tog. Ja, det gjør du. Enkelt og greit. I hvert fall hvis du er i den perioden der det er mangstet tog, for da ender du opp inn på komforten, for du er sikker på at du skal få plass å sitte. Ja. Og den prisen fra Brumunddal og inn til Oslo nå, og tilbake igjen, hvis det er du og jeg skal reise sammen, så er det egentlig no-brainer. Da er det bedre å kjøre bil, betale bompenger, betale parkeringer og drivstoffet, og enda så sitter jeg opp med noe mynt. Ja. Er det riktig, liksom? Er ikke tog grønt? Ja, så vi mener jo at det skal være mulig å bruke bil. Vi synes ikke det er riktig at bilister skal straffes for å Ja, men hvis du skal bruke tog, hvorfor skrur du ikke ned togpriser til en sånn sum at det appellerer til at jeg lar bilen stå at her, da, og så går jeg på toget?
Ja, det er det som det er jo togprisen du må ta det på. Det er jo ikke bilen som skal straffes. Nei, altså, nei du kan jo ikke bare skru opp. Nei, det er det som skjer nå, så setter du bare opp bompengen for at det skal bli dyrere å kjøre bil. I stedet for å ta ned togprisen. For å ta ned togprisen. Ja, det er jo helt feil retning. Ja. Spør, altså, jeg mener, det er bra det på en måte å dele i samfunnet, og vi skal, vi her i Sege skal også betale skatt, og vi skal dele, vi skal være en del av samfunnet, og det er jeg helt enig i. Men vi har et smertepunkt et eller annet sted, tenker jeg. Jeg føler at mengden skatt vi betaler her i året, så er vi med å betale litt på fellesskap og veien. Mm. Må jeg ha bompenger opp på det? Altså, vi har, altså, skatt er jo en ting. Vi har jo mange andre land klarer å betale veier med skatt. Vi har et oljefond i Norge på over 9000 milliarder kroner. Det er litt av en fest. Altså, ja, det er en solid bankkonto som vi da har puttet inn i handlegater i London og i forskjellige... Vi kan ikke putte inn handlegat i Oslo? Nei, vi kan ikke bruke penger i Norge. Det er litt av greia med oljefondet. Vi skal ikke bruke den eneste kronen i Norge. Vi har for eksempel... Hva er tanken bak det? Nei, det er man redd for inflasjon da. Man vet at hvis du pøser inn veldig mye penger, så får du... Så vil det til slutt bli inflasjon. Ja. Og så er det uenighet om hvor stor sum man kan putte inn før du får inflasjon. Ja. Vi bruker nå 236 milliarder av avkastningen av de 9000 milliarder. Så bruker vi nå litt over 200 milliarder til drift av Norge hvert år. Ja. Og så mener vi at vi kunne da kanskje brukt 250 milliarder da, i stedet for 230 milliarder, og så betalt ned bomgjelda våre og bygde i veia. Ja. Og det ville ikke hatt noen innvirkning på inflasjon. Det er bare et tenkt tall at det skal påvirke i negativ retning. Ja. For det er en investering for fremtiden å bygge veier som er gode, trygge veier som gjør Norge konkurransedyktig i fremtiden. Udiskutabelt, og det er jo vanvittig mye å si for næring. Altså bare, ja. Hvis vi hadde bare i den byggefasen vi har utenfor vinduet her nå, så vil jo det hemme trafikken i den byggefasen, men dette er for greater good. Mm. Men hvis vi hadde begynt å regne på hvor mye det koster samfunnet, altså når x antall lastebiler bruker en halv time mer som skal lønnes, og tomgangskjøring, pluss at det står noe på et lager, så å ha de veier i Norge som vi har hatt dem nå lenge, det er jo ikke akseptabelt. Vi må få dette til å flyte. Ja. Ja, så vi skal jo konkurrere med land som har en helt annen infrastruktur. Ja, og vi har utfordringer her i Norge med strukturen vår. I jobben min så importerer vi varer fra Storbritannia. Mm. Og det er dyrere å sende en bil nord for Trondheim enn det er å sende en container til Australia. Bare for å sette det litt i perspektiv. Ja. Det er klart at da har vi en jobb å gjøre med å lage en infrastruktur som faktisk gjør det framkommelig i landet vårt. Ja. Dette her er det mange som har mye meninger om, tror jeg. Dette er veldig mange. Folk er veldig opptatt av vei, men vi bruker veien. Veien er viktig for oss. Vi er et vanvittig stort land. Ja. Vi er få folk som bor på et enormt areal. Ja. Om vi snakker om Hedmark, Oppland, Innlandet, hele Norge, så bruker vi mye tid i bilen. Mm. Vi må komme oss fra A til B, og da er vi avhengig av bil. Og da blir vi selvfølgelig opptatt av veier. Vi er opptatt av trafikksikkerhet, vi er opptatt av kjørekomfort, vi er opptatt av reisetid. Jo, i Norge så måler vi jo ikke avstand i kilometer, vi måler jo avstand i tid. Ja, vi gjør det. Vi sier jo, hvor bor du? Nei, jeg bor en halvtime fra en time nord for Oslo. Ja. Jeg må jo si at her på Innlandet så er vi utrolig privilegierte, for her er liksom alt er innenfor et akseptabelt tidsaspekt. Så hvis vi har vært oppe og filmet litt av en Trøndelag, og vi skal fra en, altså, det er sånn 2-3 timer bare du tenker på å dra til landet bygd. Ja. Og her er liksom Elverum, Lillehammer, Gjøvik. Oslo er jo ikke blitt noen reisetid det mer. Nei, altså det har jo blitt gjort en vanvittig investering i infrastrukturen her nå. Altså vi er jo, som du sier, privilegiert. Ja. Det har blitt gjort en enorm jobb for å få firefelt til Mjøsbrua, blant annet. Ja. Som jo vil revolusjonere både mye av reisetiden og mye av det å bo her. Da. Så klart det. Vi ser jo det på boligpriser, Hamar, Stange, Ringsaker nå, at det skyter jo været. Og det er jo fordi det er mer praktisk å bo her. Ja, helt klart. Altså, jeg ser bare på en måte, jeg må jo alltid regne det vi gjør overfor kostnytt overfor kunden. Mm. Og for eksempel da i Trøndelag, så den antall tida du må ha i trafikk, fotografen må kjøre fra sted til sted. Mm. Det er, altså, jeg har et helt annet regnestykke der oppe enn kontra her nede. Ja, ja. En arbeidsdag blir bare nesten, kanskje halvparten av effektiviteten av hva vi har, hvis Amari driver og filmer rundt her, kontra at du da skal liksom ut på forskjellige fjordarmer da. Ja. Så. Nå blir vi jo Innlandet fylke fra 1.1.2020, okay. Og da
Hva vil det innebære? Da slås Hedmark og Oppland sammen. Ja, hva og da, det det innebærer er at reisetiden fra Magnor til Vang i Valdres, eller Filefjell, der Oppland-grensa mot hva blir det, Sogn er, det er 5 timers reisetid. Ja. Du får også reisetid fra ifra Morskogen sør i Stange til lengst nord i Oppland, oppover Lersa. Der har du også, det blir fort 5 timers reisetid den veien. Ja. Så vi blir et fylke som blir større enn Danmark, og det er 15 nasjonalstater i Europa som er mindre enn innlandet fylke blir. Oi. Så det blir et enormt fylke, og vi får enorme reisetider. Ja. Når du slår sammen vedlikeholdsetterslepet og etterslepet på vei i Hedmark og Oppland, så er det over 4 milliarder i etterslep som vi arver fra de to fylka. Etterslep, det vil si altså veger som skulle være pusset opp, ja. Drenering skulle være tatt opp, ja. Høl i asfalten. Ja, det er riktig. Så det er, altså det er 4 milliarder som skal dekkes av skattebetalere. I det blir landet. Sikkert da bompeng da. Nei, ja, det vil i hvert fall ikke vi ha. Det er, Hedmark har jo ikke bompenger fra før. Nei. Oppland har vel to veier, er det 33 og 34, som har bompenger. Ja. Vi vil jo jobbe for å få det fjernet, for vi... Det er helt feil at du skal straffes for å bo på en plass der veien er dårlig. Ja. Og så storsamfunnet trenger en bedre vei. Ja. Og så skal du som bor der straffes med en bom, på, altså en skatt på bevegelsesfrihet, da, ja. For å kunne ta deg fra A til B og kjøre unga dine på trening eller dra på jobb. Eller, bedrifter som ligger der blir jo straffet dobbelt. For det første har du en dårlig vei kanskje, og så bor de langt unna, og så har du... Skal du betale deg bevegelsesavgift i tillegg for å få ut varen dine. Mm. Så det er jo helt urimelig. Nei, hele veigreia, altså jeg tror ikke vi klarer helt å forstå hvor mye det har å si for samfunnsøkonomien, for folk og bedrifter med å få et mer strømlinet veinett. Nei, det er derfor vi bruker så mye, det er derfor det er så viktig for oss i FRP å få og investere i vei da. Ja, og vi har jo også Norge da, ikke sant? Der opp og der ned, og der svinget, og der fjorder, og der innsjøer, og vi har vinter, og vi har snø, og det er, også, det er jo noen utfordringer som mange andre land slipper da. Ja. Noen kunne bare ta en bulldozer, så bare kjøre dem gjennom ørken, og så bare komme asfaltmaskinen etter. Ja, ja. Det var ikke sånn her. Nei, nei. Her må det sprenges og byttes ut, og det er myrer, og... Ja. Så det er et røft land å bygge vei i. Ja, vi ser jo forskjeller bare lokalt her, så hvis du kjører Riksvei 325 til... Elvrum og videre oppover mot Rena, så er det jo, som du sier, bare sand. Ja. Og så har du den E6-utbyggingen vi har hatt nå, der du får nesten ikke bygd en meter uten å måtte sprenge. Nei. Så klart, da, det koster, og mye av Norge er fjell. Ja. Og fjell og kuppert, vann. Kufjell! Ja. Kuppekufjell. Ja. Men det å ta på deg, det å være politiker, det må jo påvirke livet ditt. Ja. En ting er den tiden du tar, andre ting er det synet og meningen folk får rundt deg. Mm. Hvordan har du merket det på kroppen? Nå, jeg har holdt på med politikk i mange år, og det er klart at mens jeg drev for meg selv, og, så var det utholdelig nesten å drive med politikk. Du opplever jo at folk ikke vil handle av deg, for du er i feil parti, og ja. Det er uavhengig av hvilket parti du er i. Ja, det her er noe folk opplever. Ja. Du må bli ofte møtt på butikken av folk som konfronterer deg med ting du egentlig ikke har noe som helst med, men du må forsvare mye, mye rart da. Ja. Så det synet folk har på deg, så må du tåle å stå litt i stormen. Særlig, jeg er jo frittalende og har blitt litt herda, kan du vel si, så jeg tåler det, synes det er... Jeg tåler det godt, jeg mener at det... Du ser underholdningsverdien i det? Nei, altså jeg mener at det... Har du hørt det trua som før, eller? Jeg får noe, det hender seg at jeg har ikke vært veldig plaget av det. Nei. Jeg kan vel si det. Ja. Si det sånn. Men jeg mener at det jeg jobber med, og det jeg mener, det er så viktig for meg da, at det er verdt å stå i det. Altså det er, jeg tror jo på at alle politikere engasjerer seg i politikk fordi de vil noe bedre. Vi vil jo ha et bedre samfunn. Og det er så viktig for meg at jeg tåler godt både å stå i stormen når det stormer litt, og jeg er også villig til å offre det kreves da, for å drive på med det. Ja, for FRP har ikke vært fritt for stormer. Altså, det har vært noen stormfulle farvann der. Altså, lenge har du vært i FRP nå? Nei, det nærmer seg. Det er over 20 år. Ja,
Hvordan har reisa vært opp igjennom fra du begynte til nå? Nei, det har vært mye. Har du mistet motet innimellom? Nei, jeg har, det har jeg ikke, for jeg har aldri mistet troen på politikken. Og det har alltid vært politikken som har vært viktig for meg. Jeg vet at en storm i FRP blir alltid mye større enn i alle andre partier. Det stormer alltid mer i FRP. Ja. Altid mye mer fokus på det som skjer i partiet vårt. Ja. Det er jo, hvis du ser på antall saker, da, nå har det vært mye fokus på, nå har det kommet frem antall varslersaker og sånn i forskjellige partier. Ja. Ja, det er folk som driver med kinky stuff. Det har vært mye, det, er, altså det har vært veldig mye rart som har kommet frem de siste par årene. Ja. Og jeg opplever jo at det har vært veldig mye fokus på FRP der også, selv om alle partier har fått sin del. Det er men, ikke å juge. Nei, det er ikke å juge. Nei. Og, men jeg ser at vi har jo bare en brøkdel av det andre partier har når det gjelder varslingssaker. Ja. Antall varslingssaker i FRP har vært forsvinnende liten mot for eksempel Høyre Arbeiderparti. Ja. Men fokuset på oss blir alltid mye større. Ja. Og det, men det er jo for at det vi er, det er mange fargerike personer i FRP, mange frittalende personer som maler med bred pensel, og det er klart, da får vi også fokuset på oss når det skjer noe. Mer stryk? Ja, det er helt sikkert naturlig. Mye tjener du i året på å være politiker? Nei, et godt år så er jeg vel oppe igjen 20-30 tusen, kanskje, på kroner. Kroner. Mange timer legger ned, tror du? Har du regnet på det? Det tør jeg ikke. I hvert fall ikke. Men at det er i hvert fall et årsverk, hvis det er nok mer enn et årsverk. Ja, for 20 000. Så, ja, det er ikke noe god butikk, nei. Det jeg gjør ikke der for penger. Jeg skal ikke velge deg som finansminister. Det blir dårlige greier, altså. Du skal holde deg unna kuleramma. Ja, nei, det er... Går det an å brenne så forbanna mye for ja, det kan et politisk parti, altså? Hæ? Ja, nei, du kan... Det er alt du gjør er frivillig, men det blir jo som en annen hobby på en måte. Der, hobby? Du blir kjeft på. Nei, men jeg opplever at det blir... Hvor ble det turen, liksom? Ja, nei, det er sant. Det. Du må være ganske overbevist om at du gjør noe riktig. Overbevist, gærent, tullete. Ja. Ja, du, ja du må ha et... Hva er det som gjør at du får energi nå, til å stå på med det? Og ikke minst det på en måte nå, siste gang på stortingsvalget, så fikk dere greit med folk inn, gjorde du ikke? Ja da, vi beholdt jo mandatet vårt i Hedmark. Ja. Da var jeg valgkampleder og jobbet jo veldig tett med det. Og det er jo sånn som drar deg videre. Det at du faktisk ser at det gir resultater da. Det med veien, det er noe som vi har jobbet ekstremt mye for i FRP, at vi ser nå at nå bygges det en firefelts motorvei forbi hotellet Trebygget her i Brumunddalen, og det å se den veien og vite at den hadde ikke kommet, hadde ikke vært fra FRP, det er sånn som motorvei. Er det en avgjørende faktor der? Du hadde aldri fått bygd gjennom Åkersvika, vet du, hvis det du skulle hatt miljøpartiet og sånt til å styre, og du hadde ikke vært villig til det. De rødgrønne skulle jo bygge, de skulle begynne å bygge her i 2023. Ja. Da skulle de begynne å bygge i Stange, og da skulle de jo bygges bare i, det skulle ikke bygges lenger enn til Brumunddalen. Det var ikke planer videre nordover. Nå Nei. Bygger vi jo hele Gudbrandsdalen. Ja. Så det er jo helt annet fokus på vei. Ja. Og sånn, det føler du at dere står for mye til? Ja, så det er jo vår politikk. Det har vært en veldig viktig sak for oss. Og Tor André Jonsen da, han er fra Ringsaker. Ja. Han har jo jobbet ekstremt mye for vei. Ja. Og vi hadde jo ikke, det er helt trygt å si at vi hadde ikke fått de veiene, hadde det ikke vært for at det vi, blant annet han hadde jobbet som en her, og at det vi har pushet på mye fra regionen her. Ja. Det inntrykket har jeg ikke hatt. Eller, altså, nå er jeg litt på utsida da, eller jeg er ikke sånn dypt engasjert for å si det sånn, men jeg var ikke klar over at dere var så avgjørende i den fasen her? Jo, altså det, for det første så... Du finner deg kaffe selv når du vil, altså. Ja, her har vi kaffe. Det er mange som vil ha de penger. De veimilliarder som vi har fått til Hedmark og nå til Oppland, ja. Er det kamp om over hele landet. Så det er klart at det at vi har fått det hit, det er jo for at det har blitt jobbet veldig bra for å få de penger til innlandet. Nå bygger vi jo både E6, E16 og 325. Skal jo bygges nå. Det neste er jo å jobbe for å få til Riksvei 4 og få bygd ut den til samme standard. Mm. Og det er jo
jeg jo helt overbevist om at det trengs et FRP for å få til det da. Når du sier, få tak i de penger, de midler, hva er gangen? Altså når dere da på en måte sitter oppi her nå og sier at vi ønsker å ha en vei forbi, dette må ta tak i. Hvordan begynner dere å jobbe? Hvordan jobber dere politikere for å få det gjennom? Ja, det begynner med, altså vi, det noe som heter NTP da, det en nasjonal transportplan. Ok. Den vedtas, den ble vedtatt nå i forrige periode. Ja. Og så skal den rulleres inn i perioden her. Ok. Og der er det om å få inn prosjektet i NTP. Og da må du inn i tidlig fase i NTP, for det er da tre faser. Hva gjør NTP? De sitter og bestemmer? Altså det er egentlig bare en plan, med en liste over hvilke okay, veier som skal bli utført. Ok, så det er ikke et eget styre i NTP, liksom. Nei, nei. Det er bare kun en plan? Som det er en plan. Ja. En plan, det er Stortinget som vedtar. Ja. Og så skal regjeringen få så vidt styre etter den da. Ja. Og da fikk vi inn E6 tidlig i NTP. Hvordan får dere ting inn på den? Hva er liksom, hva er taktikken? Ja, nei, det er å for det første jobbe bredt. Vi ønsker jo, vi er jo opptatt av å ha en bred forankring, der du får med alt fra ordførere til alle partier og til rett og slett lobbe internt i eget parti. Ja, flyr folk rundt i ganga, liksom, ok, blir det enige med rundt det her, så skal vi jo være litt mer løse, så kan de ikke få lov til å ha noen bompengegreier, også, men da skal dere støtte oss på der. Er det sånn det fungerer? Eller ja, nei, det er ikke helt sånn, men det er mer sånn at det, hvis vi har 10 veier, vi har jo masse veier som vi vil ha inn, ja. Og så plukker vi ut de veier vi synes er aller, aller viktigst. Mm. Vi vil gjerne ha inn 10 veier, men kanskje vi plukker ut 2 da, så vi sier at de veier må vi ha inn, ja. Og så legger vi frem god argumentasjon for hvorfor vi vil ha de veiene. Ja. Det er lett å argumentere for at vi vil ha en ny vei oppover her. Det var jo veldig høyt. Det rører hele Norge også. Ja, altså Hedmark, eller den regionen vi er i nå, med Stange som jeg bor i, er jo et stort veikryss. Hamar er et stort veikryss. Vi har påkobling til Sverige. Hele Østeuropa går jo gjennom Stange. Ja. Trafikken på fylkesvei 24 gjennom ned til Kongsvinger. E6-en nord-sør, 325 oppover Østerdalen, jernbanen, påkoblingen til jernbanen. Alt det her gjør jo at vi bor i et stort kryss som hele Norge må igjennom. Ja. Om du skal sende fisk fra Nord-Norge så må du, og skal sende det til Europa, så må du sende det til via Kongsvinger og jernbaneterminalen i Kongsvinger for okay. å få det videre ut. Ja. Er den terminalen for liten, ja, da får du ikke varen din ut. Får du ikke ut? Da stopper det langt opp i nord. Enkelt og greit da. Ja. Samme er det med bil. Årstein-trafikken i Stange, på så antall biler som passerer de krysset per dag, da, ja. Er jo kjempehøy og høyere enn de fleste andre knutepunkter i Norge. Og avgjørende for at møringa skal få ut fisken sin, for eksempel. Og da er det... Så da går det an å prate med møringa? Ja. Så dere må tenke litt sånn, hvem er det vi berører med å ryste opp den veien her? Ja. Nå vil jo vi ruste opp Kvamskleiva i Vang i Valdres på E16, et sånn trangt parti når du kjører over til Bergen. Ok. Og det er klart, da er det viktig å ha med seg de som er i Sogn og Fjordane og Hordaland. Mm. Fordi det er jo en vei som er like viktig for dem for å komme seg østover som det er for oss å komme seg vestover. Det er viktig for dem som er i begge ender av veien, at veien er trafikksikker og pålitelig da. Ikke minst. Hvordan skjer dette? Er det liksom på Messenger, eller reiser dere over og setter dere? Ja, begge deler. Begge deler? Mm. Så er det noen befaringer, og så er det noe... Men da må dere prate med politikere i de ja. Områdene der. Ja. Men stiller dem et eller annet returkrav da? Jo, jeg skal være med og støtte deg der, men da skal du støtte meg der. Eller, altså, hvordan funker dette der? Hvordan får du da de andre... Nei, altså, ja, det er jo en votering til slutt. Prøver jo å bli mest mulig enig om hva som høres mest fornuftig ut. Ja. Og som regel så blir du enig, men noen regioner har større utfordringer, og så det er liksom ikke noe sånn kjøp... Det er ikke ren kjøpslåing, da. Nei. Det er jo selvsagt litt kjøpslåing. Det er jo det det handler om. Det er jo litt i å ta. Ja, det er liksom å få litt sånn følelse av at den norske politikken, det er så mye kjøpslå, ja. at politikken til enkeltpartiet blir... Litt borte underveis da. Ja, det blir jo det mellom partiene. Det er klart, der har vi jo, du var jo inne på bompengelista, det er jo et rent tap for oss. Det er en, ja. Det er en sak vi ville ha gjennom, ja. Å fjerne bompenger. Vi har klart å redusere bompengeandelen med 30%, det vil si at staten betaler mer av veien. Mm. Så uten FRP-regjering så hadde du betalt 30% mer bompenger. Ok, ja.
For nå har du jo rabatt på bombrikka di, og pluss at det vi klarer å bygge veier billigere og få reduksjon i kostnadene der. Hvordan bygger du veier billigere? Blant annet nye veier, som gjør at du, alle elementer blir billigere. Vesen, jeg trodde nye veier var rett og slett et fordyrende element. Nei, altså jeg har bare hørt i området rundt her, så er jo nye veier godt på tur og blir sånn generelt forhatt av alt som er av folk som kryper og går rundt av grunneier og bedrifter. At de svarer ikke mailer, tar ikke telefoner, de henger ikke på i hele tatt, gjør masse helt sinnssyke valg. Så jeg har liksom sikkert pratet med 12-15 stykk som har vært i kontakt med dem, som bare sier fy faen for et opplegg. Altså nye veier har helt andre krav til, gjennomføring da. Og det, ja, men det er jo en eller annen konsulent som går rundt og preiker på et eller annet og vet ikke opp og ned på et renserør. I mange tilfeller har jeg jo fått en inntrykk av da. Nei, det inntrykket er ikke det helt tatt. Nei. Det er tvert imot veldig effektive, flinke folk som virkelig kan det de driver med. Ja. Og du ser jo den farta de klarer å bygge i. Det er jo en av de store forskjellene er jo at det er ikke nye veier. Nye veier har jo da inn entreprenøren mye tidligere i planfasen. Ja. Sånn at det planlegges mye mer på entreprenørens premisser. Større strekninger, større... altså entreprenøren har et større ansvar for bygginga, ja. Sånn at det ikke sitter en konsulent og planlegger for dem, men entreprenøren får friheten til å være med tidligere, og gjøre ting selv sånn som de mener er best og mest effektivt og mest varig. Ja. Plutselig at entreprenøren nå har et større ansvar etter at veien er ferdig bygd med å vedlikeholde veien, sånn er mer avhengig av at den faktisk er bygd bra. Så den som da, på en måte, hvis jeg da gir et anbud på en parsell da, så i det anbudet så er jeg overlikeholdet de neste 10-20 årene. Mm. Så hvis jeg gjør noe revstykker da, så får jeg det alt. Ja, det er helt riktig. Så det lønner seg å bygge en bra vei, for da får du minst mulighet til arbeid. Ja. Nei, for i det du lager sånn veier så berører du utrolig mye mennesker. Mm. Og det vil alltid være grunneiere som vil bli tråkket på. Ja. Og det er på en måte forskjellige måter å takle det på, å være litt rundt i hånda og litt smidig, og du kan... svare med bare advokater og bare sende lange mailer som folk bare får hupinnt av det. Mm. Vi har jo lang erfaring med det i Stange. Vi har bygd veldig mye vei i Stange. Vi har fått gjort unna det meste av veibyggingen nå. Vi har en liten bit fra Kolmon til Kåtru. Ja. Ellers så er firefelten ferdig i Stange. Ja, det har vært jævlig bra. Ja, det har vært veldig bra. Ja, sånn stas når du skal til Oslo da. Ja. Du bare liksom kommer ut for Stange, 110, og med kurskontrollen, og så bare vet du at nå er jeg snart til Oslo. Ja, og sammen med jernbanen. Det var jo de samme utfordringene med det. Og det er klart at det påvirker veldig mange grunneiere. Det påvirker interesseorganisasjoner. Det påvirker hele samfunnet, da, faktisk. Ja. Og noen vil da være fornøyd, og noen vil ikke være fornøyd. Ja. Noen er misfornøyd med oppgjøret, noen er misfornøyd med løsninger som velges. Ja. Og uavhengig om det er Statens vegvesen eller Nye Veier som da er prosjekt, som har prosjektet, ja. så oppstår det konflikter med både grunneier og kommunestyrer og alt, og så er det om å gjøre. Så vil man finne et kompromiss eller en middelvei som slutt som man... Ja, for det som er en utfordring i det du på en måte at du går på et type nasjonalt prosjekt, da. Her skal vi bare peise på og bygge vei, så går det utover noen. Samtidig så må det liksom at the greater good, dette er for samfunnet generelt, noen vil bli skadelidende. Ja. Men samtidig så er det jo utrolig virkelig for de skadelidende. Altså, det kan være en gård, eiendom, et eller annet man har arvet, noe som har gått i generasjoner, betyr vanvittig mye for dem. Det kan jo være... altså, for dem da, så betyr det hele verden. Mm. Det er ganske dramatisk. Ja. Og så klarer vi å finne den mellom... Mm. Ja, så det er det som er utfordringen til veibygger. At når du bygger en firefelts motorvei mellom Oslo og Trondheim, holdt på å si, da, så... Du tråkker på noe tær. Ja, du kan ikke finne så mye middelveier. Den veien må nesten gå der den skal gå. Mm. Og det er liksom ikke... Du kan ikke... Det er begrenset hvor mye kompromisser du har i kurven. Veien må nesten fram. Ja, men vi kan og ikke da, være helt Kina-el. Nei, men... Og bare fyre og bulldozeren og bare måka ned alt. Og bare hører du sier det, men nå forsvinner kåken. Ja. De har jo vært veldig flinke til å finne kompromisser de fleste steder, og ting har jo en verdi, så du får jo kompensert en verdi. Mm. Men noen ønsker jo gjerne å bli boende der de har bodd
alltid for eksempel. Nå er det ikke veldig mange. Nei, men det, du kan jo ha på en måte. Men det har jo vært mye, det som har vært mest diskusjon om er jo jordvernsproblematikken. Ja. Og hvordan jordvernet vektes da. Nå har jo jordvernet blitt vektet opp, sånn at man blir kompensert mer. Blant annet å få erstatningsjord og ja, for dette kan jo være en sånn greie at si at jeg har på en måte en, jeg har en teig her da, og så har det blitt regulert til boligfelt der. Her skal det opp så og så mange hundre boliger. Ja. Så skjønner jeg, og du skjønner det, at innen 10-15 år, kanskje 20, så vil det området mitt også bli regulert til det samme. Noe som da sørger for at unga mine vil stå litt bedre i det. Men jeg får betalt for det jordstykket, som om det skulle vært ølder. Og så har vi et jordstykke rett ved siden av, som da går da for type 400-500.000 kroner målet. Og så tilbyr det meg 20.000 kroner målet. Det er jo en sånn der. Altså, du kan jo, altså, du blir jo kompensert for den faktiske verdien. Du kan ikke bli kompensert for en tenkt verdi en gang i fremtiden. Altså, så du blir bare kompensert for det som er faktisk verdt, ja. Ja. Men det er litt trist da. Du hadde jo sikkert plages litt, du, hvis du vet at her, dette potensielt, så er dette, det stykket her, det er i tilknytning, det ligger vann og kloak, det ligger infrastruktur. Dette er et naturlig område å bygge videre ut på da. Det er litt sånn det foregår med infrastrukturutbygging, så bondlegger du gjerne områder og sier at det området her, det, kan du, det får du ikke regulert, for det, der vet vi at det kommer en vei i fremtiden. Sånn som, det blir litt sånn flip av coin, hvor heldig du var med teigen din. Da. Ja, nesten. Altså, ja, det blir jo det. Vi ser jo på jernbanen i Stange, så er det jo sånn at hvis det blir bondlagt der som er, der vi vet at jernbanen skal komme, eller innenfor en viss trasse som vi tror at jernbanen skal komme, når vi vet en kommuneplan, da, så vet vi en mye bredere trasse enn der jernbanen faktisk vil ligge. Men vi bondlegger jo det, da, det området sånn at du ikke får regulert et boligfelt innenfor den korridoren. Da. Hvor lang tid i forkant blir sånne type bondlegginger eller planlagt? Sånn er det sånn at du kan få en heads up før du kjøper en eiendom? Ja. Så ikke jeg går og kjøper en eiendom nå, og som tre år så kommer dere og bare. Ja, nei, det skal jo veldig mye til. Det tar jo veldig lang tid, alle sånne planer. Ja, lang tid, hva er lang tid liksom? Nei, nå har vi da holdt på med, jeg vet ikke, sånn som jernbanen da, den vil jo ta, ja, det kan fort ta 10 år, alt fra et par år til 10 år liksom. Ok, ja, så det er. Ja, og du vet jo at det har du E6-en, der E6-en går i dag, så vet du at den vil måtte utvides. Det har du visst i ganske lang tid. Ja, det blir litt som å, ja, å kjøpe deg et hus, og så har du industri i nærheten, så går det ett år, så klager du på støyden, liksom. Ja. Du kjøpte ved siden eller, av saga der. Eller flyplass, for eksempel. Eller flyplass, eksempelvis. Du har en flyplass på, som har vært fra 50-tallet, og du har valgt å bosette deg ved siden av den, så vet du at det kan bli litt flystøy. Ja, det ligger litt i kortet. Der har vi sett voldsomme greier på den der flyplassen på Hamar nå. Jeg har ikke satt meg inn i det, men det er Facebook-grupper og alt mulig på, er det bevar flyplassen, eller ja. Er det. Ja. Vi i FRP er jo også veldig opptatt av å bevare flyplassen. Vi synes det er gale, Mathias. Når du har en velfungerende småflyplass som brukes både til beredskapsflyvning, den brukes til flyskole. Du kan jo utdanne deg til pilot på Hamar. Kan du? Ja, det kan du faktisk. Vi har stort flymiljø både her i Ringsaker, i Hamar, Stange. Masse piloter som bor rundt her. Hamar flyplass har vært viktig for og vil være viktig i fremtiden. Der jeg jobber, vi bruker Hamar flyplass og flyr til kunder. Gjør det? For det er vi heldige å ha en som jobber der som har småfly. Ja. Flere andre gjør det, de bruker Hamar flyplass. Er det snakk om du skal legge ned flyplassen i Hamar, eller er det snakk om å flytte? Nei, legge ned og fjerne. Hamar må jo ha en flyplass. Ikke ifølge sittende ordfører og det, dagens flertall, da, så måler ikke det. Men per i dag så er jo FRP en garantist. Hvor mye folk er det som bor i Hamar da? Det er en del folk. 30 000 omtrent, pluss at vi er pluss Stange, Hamar, eller Brumunddal, altså rundt. Det er 35 000 ringsaker og 22 000 i Stange, så det er vel. Vi må jo ha en flyplass. Burde ha en flyplass, ja. Absolutt. Kan du ikke bare ha en sånn modellflygreie oppe Heggvinden liksom? Nei, og fremtiden til fly da. Altså nå kommer jo elfly. Utviklingen på flyområdet blir jo, kommer det elfly? Kjempestor. Ja, det har allerede kommet elfly, og det er bestilt elflyer til Norge nå, som det har kommet allerede. Droner vil jo bli mye mer aktuelt i fremtiden. Vi ser jo at de har allerede begynt å ta inn personelldroner, der du kan
sitte to stykker i en drone og fly den. Okay. Og det å ta ned brann, vi har brannfly, vi har jo overvåkningsfly, skogbrannfly på Hamar, som gjør en kjempejobb der de overvåker og passer på skogbrann. Mm. I fjor, alle husker jo sommeren i fjor, hvordan skogbrannfaren var da. Ja. Da hadde vi ikke hatt overvåkningsfly, og ville jo kunne fått store materielle skader. Langt utover det vi fikk. Så nei, vi mener at den er ekstremt viktig for området vårt. Da. Mm. Tilbake på deg og ditt virke, holdt jeg på å si. Hvilken saker er det du har med deg i sekken din nå? Hva er det som er viktig for deg i årets valgkamp? Eller hva fader skal kalle dette for noe? Jeg er jo opptatt av veldig mange ting. Hva er hjertet? Altså, hvor er Truls sitt hjerte banker og slår, og hvorfor gjør det? Jo, det grunnen til at jeg begynte med politikk, det kan jeg si litt om det. Altså, ja. Jeg har alltid vært veldig opptatt av rettferdighet. Ja. Og jeg har vokst opp med i en småbedriftskultur, holdt på å si, hele familien min har drevet i små bedrifter. Så jeg vokste opp i det da. Ja. Og jeg har alltid opplevd det som urimelig hvordan møte for den lille mannen, holdt på å si, og en liten bedrift, møte med stat og storsamfunn har vært. At du er det noe helt klart? Nei, altså du blir stående veldig alene. Ja, du får det noe møte. Nei, det gjør du jo heller ikke, det skal vi mye til. Men ja. Altså, det å drive business er ofte en kamp mot for å få enden til å møtes i utgangspunktet. Ja, det er du hele tiden. Ja, det er hele tiden. Altså, hver eneste dag, altså du... Jeg pleier å si at du skulle ikke vært lov å være politiker hvis du ikke har hatt en våken natt, for du ikke vet hvordan inntekten er dagen etter. Ja. Men det var sånn jeg vokste opp. I dårlige tider så var det servelat og kneip. Det har hele tiden vært en kamp da. Ja. Og det møte, den forsvarstalen for småbedrifter, for vanlige folk, vanlige arbeidsfolk, som er avhengig av at ting skal at rett og slett skal få inn penger da, få inntekter for å kunne ha det bra. Den kampen har alltid motivert meg, og det at folk legger ned vanvittig mye jobb for å få en bedrift til å gå rundt, mens andre ikke gjør noe og fortsatt får penger. Og den urettferdigheten synes jeg har alltid motivert meg. Og det er sånn at hvis du driver en liten bedrift i dag, så høres det jo ut som at du er krøsus. At du, uansett bare du driver for deg selv, så har du masse penger. Men sånn er det ikke. Det er de færreste småbedrifter som har veldig mye å rutte med. Jeg tar av meg hatten for alle som har mot og engasjement til å drive for seg selv. Og veldig, veldig mange som driver for seg selv, de kunne slutte og begynt på en helt vanlig vært ansatt i en hvilken som helst annen bedrift, og hatt bedre betalt og mindre arbeid enn du sitter med som selvstendig næringsdrivende i veldig mange bedrifter. Ja, for jeg tror nå er det veldig mange som driver bedrifter selv og vet at de har følt det på kroppen, men jeg er veldig takknemlig for at jeg har muligheten, og at Norge legger til rette for at jeg kan drive sånn jeg har valgt å drive nå. Men samtidig så trekker jeg ganske kort strå. Hvis jeg skulle jobbe 8-4, så hadde ikke du og jeg 70 og prate her nå. Det har vært helt totalt, bare glem det, det er helt uaktuelt. Ja, ja. Så hvor mange sånne ubetalte timer jeg har, det aner jeg ikke. Men det er et valg jeg har tatt selv. Men det som er liksom, greit, du tar det valget, ok? Jeg er villig til å offre vanvittig mye tid nå for å prøve å nå et mål. Men sjansen for at jeg bikker er vanvittig. Ja. Og vi har jo en del skatter og avgifter, og vi har det er en del sånne tøffe ting, og det er ganske tøffe krav. Det var sånn, jeg betalte en skatt for sent, og da hadde jeg typen med en skatt, og så var det en skatt til som skulle skjedd et halvt år senere. Da fikk jeg da på en måte varsel, og så måtte jeg betale begge. Så det er sånn at okay, jeg var en uke for sent med å betale den ene, tydeligvis så har jeg ikke sånn kjempe masse penger etter å ha betalt alle lønninger og alt sånt der. Men da dobler vi det. Ja. Pluss renter. Ja. Og det blir sånn at okay, hvor ble logikken den der? Ja, ja. Nei, det er vanvittig tøft å drive for seg selv. For det første er det vanvittig mange ting å passe på. Det er
Og det er dyrt, det koster masse penger. Ansvar for folk rundt deg. Det er et stort ansvar når du har, jeg mener jo at når du har bygd opp en bedrift selv, og det, du skal få klapp på skuldra til meg etterpå, men du burde vært mye flinkere til å klappe gründere på skuldra og si takk for at du står på og skaper arbeidsplasser, ja. Men i stedet så blir du mer straffet, du blir uglesett, du blir snakket ned. Så jeg er opptatt av at vi skal snakke opp alle som driver for seg selv, alle som står på og tar den jobben. Du har 16 karenstar, du har hvordan er arbeidsledighetstrygd for deg når du er selvstendig næringsdrivende. Vi har franchisetagere som driver for store selskaper med for egen regning og med all risikoen selv. Mer eller mindre glemte grupper. Altså. Vi må gjøre en mye større jobb for å løfte fram de som skaper verdier i Norge. Næringsavdelingen i Ringsaker her, både Heidi og Thor, har jo, de må ta, altså det er heia-gjeng. Ja, ja. Ja, de må være flinke. Ja. Og det tror jeg, den type tankegang da, internt i kommunen som har vært her nå rundt dette, det tror jeg er en stor del at det er så bøs vekst nær Ringsaker. Jeg føler at det popper jo opp. Ja, Ringsaker er på veldig mange måter en foregangskommune, og både Hamar og Stange har jo kopiert mye av den modellen nå med å opprette sine egne næringsavdelinger. Ja. Ringsaker har vært tydelig hele veien, stått alene, stått utenfor samarbeidet i Hamar-regionen. Vi har jo vært skeptiske til Hamar-region-samarbeidet hele tiden, for det har gitt veldig lite resultater, sånn som vi har sett konkret for Stange. Kanskje gir en regional effekt, men vi ser nå at etter at vi fikk egen næringssjef, så skjer det mer på næringssatsningen. Og det ser Hamar, for de har gjort det samme. Det var næring, smånæring. Neste sak. Ja, vi er i Stange, så er vi jo veldig opptatt nå av økonomi og av å få prioritert skole og helse. Ja. Vi har mye skolebygg som står og forfaller. Gymbygget på Solvind skole bygd i 1910. Ja. Og det synes. Vi vil jo da bruke penger på å investere i det, ruste opp skoler, ruste opp helse- og omsorgssenteret. Stange sykehjem eller Stange helse- og omsorgssenter. Der må jo beboere dele bad. Det er ikke lås på døra på badet. Vi vil jo, altså vi er opptatt av at når du har levd et langt liv så skal, og du får et pleiebehov, så har vi et ansvar for å gi et verdig pleietilbud. Alt annet er bare galskap. Så har vi da en politisk ledelse med Arbeiderpartiet i spissen som vil bruke 150 millioner på å bygge et kulturhus i stedet. Så vi vil jo snu det hele på hodet og bruke de store penger på de viktigste tingene først, i stedet for å bruke penger på flotte kulturbygg. Men når du skal ruste opp, hvor går den grensa, og hvor er økonomien forhold til å rive gammelt og bygge nytt? Ja, det er mye som, i Stange har vi mye som må rives og bygges nytt. Gymbygget på Solvind er et godt eksempel på det, at det er ikke noe vits å ruste opp noe som er fra 1910. Nei, for det begynner å koste også mye penger, ikke sant? Ja. Der er det snakk om å rive og bygge nytt, ja. Og likens, vi har en ungdomsskole på, i Romdal som skal slås sammen med Stange. Ja. Der også er det jo snakk om nybygg. Nybygg, ja. For å, ja, rett og slett for at de byggene som er bygd på 60-tallet, er for det første begynner å bli veldig slitne, samtidig som er veldig uttidsmessig. Ja. Vi tenker litt annerledes om skolebygg i dag enn de gjorde i 1960. Da. Når dere setter opp et nytt bygg i dag, kommunalt, er det høyt fokus på det på en måte videre vedlikehold, varighet på bygget, materialvalg også, eller er det sånn at den må, på grunn av at du har bare en viss sum, så må du spare til fant? Ja, vi er jo veldig opptatt av at du skal ha noe som varer, da. Noe som er, har lav vedlikeholdskostnad, sånn at du kan ha, at du kan ta godt vare på det i fremtiden uten at det skal belaste budsjettet for mye. Ja. For det er en ting at det skal betales renter på det og avdrag, og så i tillegg så skal det vedlikeholdes. Så det er viktig å ha noe som har lavt energiforbruk, lav vedlikeholdskostnad. Ja, for dette kan jo være små ting. Det er bare å gå opp i Brumnorn sentrum, så ser du at de har lagt ganske sånne massive steinheller. Ja. Du sliter ikke ut om de første 10 årene. Nei. Kontra da å legge 4 centimeter med asfalt, og så forteller han jobbe litt om dette der, og så strekker det opp, og så er vi på den igjen, må begynne å lappe. Ja. Så det la meg litt imponere når jeg ser de bygger det, og så bygger de for fremtiden, at det kan faktisk stå en stund. Ja, det er jo veldig viktig. Det skal være, du ser jo de skolebygger vi har i Stangen nå, ungdomsskolen har jo vært seg 60-tallet.
eller 1970, rundt 1970 da. Romdalen er eldst fra litt før 70. Ja. Når du går på eldreomsorg og sånne ting, har du opplevd eller sett noen type historier der som har på en måte beveget deg i den retningen at det betyr så mye for deg? Ja, altså vi får jo masse input, holdt på å si, og får jo mange, vi møter jo en del folk som har en del sterke historier da. Og det er klart at det berører deg. Ja. Og gjerne en del unge folk som har stort pleiebehov, foreldre som offrer veldig mye for barna sine, ja. Og offrer ikke bare karriere, men hele livet nesten. Altså de legger alt annet til side, alt er egne hobbyer, alt er egne venner, alt er egen Er det mange tilfeller kommune og stat kjører over sånne mennesker og ikke tar hensyn til dem? Ja, jeg mener jo det at det vi burde gjort en mye større jobb. Vi har jo, jeg har vært veldig opptatt her med omsorgslønn for eksempel. Da. Altså at det vi skal betale, at det, de foreldre som faktisk velger å slutte å jobbe for å ta seg av unga sine, ja. Det sparer faktisk kommunen for enorme utgifter. Ja. For det alternativet hadde vært at kommunen skulle stått for pleia. Ja. Da er det bare rett og rimelig at de får en anstendig lønn, kompensasjon for å faktisk gjøre den jobben som de gjør. Og det her er jo ikke pensjonsgivende inntekter de har på. De offrer opp egen pensjon blant annet for å ta seg av. Ja, du får ikke pensjon på den, den støtta du får der? Nei, det du får er jo så små summer, så det blir jo ikke noe. Det blir ikke noe snakk om. Det blir ikke noe snakk om. Det er ikke noe å skrive hjemme om. Nei, så vi... Vi burde løfte det mye mer, altså gjøre det mer økonomisk forsvarlig da, faktisk gjøre det. Mm. Og vise at det vi setter pris på at de faktisk gjør den jobben. At de, det er en del hverdagshelter rundt. Ja, det er veldig mange, veldig mange. Og det er... Hvordan skal vi løse dette der da, for at de skal bli sett? Nei, det er blant annet den omsorgslønnsbiten som vi mener er viktig. En annen ting er at det vi må styrke avlastningstilbudet, sånn at de lettere kan få avlastning. Vi har jo en assistent, for eksempel, da, som kan ta med datteren min ut. Ta med datteren ut på 3 timer på kino, for eksempel, på bowlinga. Det gjør at du får faktisk 3 timer for deg selv. Da. Ja. Så betyr det mye for den jenta eller gutten? Da? Ja, det gjør det også. Det, for at det fungerer i samfunnet? Mm. Og det er jo ting som vi er veldig opptatt av å styrke, da. Ikke bare styrke, men også gi et mer bredere tilbud, der du kan velge mellom forskjellige løsninger, i stedet for bare å ha et kommunalt tilbud som sier at sånn og sånn skal det være. Mm. Du skal ikke på kino i dag, fordi du skal på svømming. Da har vi altså næring, og så har vi eldre og skole. Mm. Hva er neste hjertesak som du vil fronte nå? Nei, vi var jo inne på vei, som jeg mener er veldig viktig. Mm. Vi har 2 fylkesveier som jeg er veldig opptatt av å få forbedret. Fylkesveg 33 i Oppland og fylkesveg 24 i Hedmark. Det er veldig viktige veier som bygger regioner sammen. Fylkesveg 33 er den som går fra Østre Toten og over til Hurdalen, Akershus. Ja. Var det den som ble stoppet byggingen på her, eller begynte å bygge, eller noe sånt der? Der er det vel bygd fint lite. Der er det så trangt så du ikke kan møtes 2 biler. På, stemmer, ja. Det er langs med Skreiafjell og sånt. Ja, stemmer. Ja. Den er kritisk å få gjort noe med. Ja. Den er forferdelig dårlig. Ja. Og den delen av Nye Innlandet, den har veldig stor pendlerandel. Mm. Mange som pendler ifra... Han blir brukt jevnt? Ja, han brukes veldig mye. Det er en veldig trafikert vei. Ok. Så det er mange som pendler innover. Som jeg trodde folk enten tok 4'eren eller E6, men noe sånn er det fortsatt i... Ja, den er viktig. Den er veldig viktig. Så den må løftes, den må forbedres. Ja. Og like den fylkesvei 24 da, mellom Stang og Skarnes, Stang og Odalen, ja. Gjennom gata. Der stemmer, ja. Der er jo årsdøgntrafikken gjennom gata, det antall biler i snitt per dag, er jo høyere der enn på Riksvei 3 gjennom Åsta. Ok. Det var ikke klar over. Nei, så det er veldig, og stor andel tungtransport. Hm. Så det er veier som er viktige økonomisk, trafikksikkerhetsmessig og nærmiljømessig. Altså nærmiljø i gata er jo ødelagt av en dårlig vei. Ikke sant.
Tenk deg å ha unger som skal gå langs veien der, og du har østeuropeiske semitrailere på seipa, utslitt dekk, kommer ned Ramundrudbakka på vinteren. Det er ikke heldig. Det blir mye ulykker. Mm. Heldigvis, bank i bordet, har det vært materielle skader i hovedsak det har vært snakk om. Mm. Men også alvorlige skader har det også vært der. Mm. Største tingen folk misforstår med deg og den politikken du fronter, hva føler du der? Hvor føler du deg mest misforstått? Forhold til hva du faktisk ønsker å ha fram? Det synes jeg er litt vanskelig å sette fingeren på, men jeg føler at det som politiker generelt, så altså vi som driver med politikk, vi gjør det fordi vi vil ha noe å forbedre samfunnet. Ja. Det gjelder alle politikere. Jeg har til gode å treffe en politiker som driver med det her, for den vil folk vondt. Ja. det er så vi vil jo ha et bedre samfunn. Ja. Og jeg føler at det er alt for mye nedsnakking av politikere generelt. Ja. Men er det på grunn av media drar frem deg hver dag? Altså, for det er en del politikere som rett og slett taler i tunger og driver med rævstreker. Det er i hvert fall et sånt inntrykk jeg har fått. Jeg føler at det er alt for mange som prøver å ta politikere i stedet for å prøve å få frem et budskap de faktisk har. Ja. Så er journalistikken blitt sånn at du er ute til å arrestere noen på feil, heller enn å framheve hva som faktisk er riktig. Ja. Og det opplever jo vi veldig, veldig. Vi har jo en lokalpresse som er veldig politisk farget, med kraftig slagside til venstre. Ja. Og vi ser jo det, vi har hatt et par saker i sommer, der lederartikler i Hamar Arbeiderblad for eksempel ikke tar opp hva jeg faktisk tar opp som tema, men lager en historie om noe helt annet enn det jeg faktisk snakker om. Ja. Og det er unødvendig. Vi får ikke noe god debatt av det. Nei. Vi får ikke noe saklig gode debatter om de viktige tingene ved å vende fokus på alt mulig annet. Hvordan skal vi løse det? Hvordan skal vi få fram det budskapet da? Nei, det er jo en utfordring for oss. Vi savner jo at journalister generelt er mer opptatt av å snakke om de alternative løsningene i stedet for å prøve å arrestere noen og prøve å ta noen, da. Og særlig når det man gjør det på feil premisser. Vi opplever jo det at det blir for useriøst. Da. Mm. Og da er det vanskelig å framføre budskapet som vi faktisk har. Ja, altså, det er veldig lett for meg da, å sitte her og preike om folk som sitter på Stortinget. Mm. Jeg kjenner dem ikke personlig. Så jeg vet jo ikke, sånn som jeg sitter og prater med deg nå, så får jeg på en måte en følelse av hva du brenner for og hva det er. Mm. Men på en måte, hvis jeg ikke har den samtalen, eller har mulighet til å få høre på den samtalen, så er det veldig lett for meg å dømme deg. Da. Mm. Men jeg tror en sånn, skal du ikke meg som snitt? Altså, hva jeg føler er jo langt ifra riktig. Men jeg har hatt en sånn generell følelse at mye av dem som sitter på Storting og dem som sitter og bestemmer en stor del av hverdagen min har ikke stått i samme type sko og har ikke opplevd det samme. At jeg føler som at skal du bestemme liksom brorparten av måten jeg skal drive på da, så hjelper det liksom ikke om det har stått 3 måneder i pølsebua på Narvesen på Grünerløkka. Det mangler på en måte en sånn struktur da. Ja, nå håper jeg ikke at du ber om at alle politikere skal ha stått i August Nord sin spor. Ja, ok. Jeg tar poenget ditt. Jeg var litt inne på det i sted. Jeg synes i hvert fall at det burde vært et krav at de skal ha prøvd å jobbe litt. Om vi kan... Godt poeng. Jeg glemmer fort, vet du. Ja, jeg glemmer fort. Jeg glemmer fort. Nei, jeg var inne på det i sted. Hvis du ikke har søvet dårlig i natt, fordi du ikke vet om butikken din kommer til å gå rundt, om du klarer å betale momskravet eller skattekravet som kommer, eller at du vet at nei, nå skulle momsen vært levert, men det, hvordan skal jeg få til det? Det er tomt. Det er tomt, ja. Det er et eller annet som presse da. Ja. Du vet at nå skal feriepenger ut, da blir det smalhans og hjem og jobbe dobbelt selv ja. For å få henne til å møtes.
du, det er et annet perspektiv enn hvis du bare har gått på skolen. Ja, ja for det, på, det er veldig å si, ja, men de pengene, det er bare å sette dem på din konto, da. Mm, ja. Ikke sant? Det er så lett, det er så lett for altså, der, økonomiske teoretikere. Ja, men da setter du bare dem der, så rører du ikke dem. Så det, ja, men da hadde jeg ikke søttet her der i dag. Hvis jeg ikke hadde tatt den der, altså innimellom, så må du gjøre noen sånne handler for å få ting til å flyte. For det ene gjør at det andre skjer. Og hvis jeg da på en måte skal gjøre alt etter boki, og ikke på en måte ha den, hvis ikke du har en agility som liten næringsdrivende, så er du ferdig. For jeg har ikke 100 millioner i bakhånd og si at ja, men da bruker jeg 10 millioner på dette her nå, og så får jeg igjen det om 3 år. Det høres så lett ut i teori, vet du. Det høres så enkelt ut i teorien. Helt rett. Men sånn er det ikke. Det fungerer ikke sånn. Og de færreste gründere da, er både flinke økonomer og flinke på det de driver med. Ja, lærer det. Ja, men staten er en god, gir deg en god lærepenge da, for du får en rimelig kjapphet på kjeften hvis du ikke følger med timen. Men er det ikke sånn, det er liksom, du går ikke på BI og tar bedriftsøkonom først, og så begynner du CG Nord, liksom de færreste kan gjøre det. Nei, jeg tror det blir veldig vanskelig. Ja, ja for du har ikke brennet for bedriftsøkonomien, du har brennet for ideen din da. Ja. Og det er fellesnevneren for veldig, veldig mange gründere. Mhm. Og det er klart at kanskje er det en rådgiverfunksjon næringsavdelingen bør være god på, og kunne bidra med mer av den biten, kanskje. Ja, ja det gjør du noe godt. Du kan jo få noen tips og noen pek og noen pirk. Ja. Så, og det synes jeg er veldig sunt. Mm. Men samtidig, i mange tilfeller, da, så lar det seg ikke gjøre. Ja. Du må bare rett og slett svinge deg rundt og få ting til å skje. Ja. Og det er klart at det når du spør om bakgrunn, så det er vel en kjensgjerning at mange av dem som er, det er jo en del politikere som ikke nødvendigvis hadde vært førstevalg etter et jobbintervju. Nei. Hvis jeg kan si det sånn. Ja. Og det, da blir jeg liksom sånn, det er det jeg på en måte ikke fatter, for jeg vet at det er jeg og de andre som bor i Norge som har vært dem. Hvordan går det an? Har jo fått jævla dårlig utgangspunkt og velget tid, liksom. Er det sånn, skal du ha pest eller skal du ha kolera? Subsidiært skal du få HIV i morgen, liksom. Altså. Jeg har jo stor tillit til veldig mange politikere våre. Ja. Og det er veldig mange flinke folk. Nå kjenner du litt mer til dem og søtter litt mer inn i det, også, kontra jeg som sitter på sidelinja og bare ser hva presset gir meg. Det er jo en silingsprosess internt i partiet, og det er liksom ikke sånn bare walk over, og så får du et verv. Mm. Det er jo folk som har bevist at de er vervet verdig på en eller annen måte, som regel, som får et politisk verv. Og når det er trangt for å komme inn på Stortinget, du må ha bevist over tid at du er dyktig for å få en stortingsplass. Ja. Men så er det, har vi forskjellig erfaringsbakgrunn. Alle politikere har forskjellig erfaringsbakgrunn, og så må vi tro at miksen i sum skal gjøre at du skal kunne representere og styre landet på en god måte. Nå er jeg dårlig på å ta med studering og sånt, men jeg vet at det er noe som heter studiepoeng og diverse. Men skulle det vært et sånt poengsgreie, altså skal du inn på Stortinget, så må du ha opparbeidet så og så mye pensjonspoeng i lønn og arbeid, eller så er du ikke med i den siden. Altså, det holder ikke mål at du har solgt popcorn 3 sommer på rad fra det var 14 til vart 17. Noen må representere domo, vet du. Så det er litt sånn, det skal jo være en mix av befolkningen. Noen, ja. Nei, jeg vet ikke, jeg kjenner ikke til dem som er på Stortinget, men... Nei, men poenget er at du skal jo ha en, det skal jo være en sammensetning av forskjellige bakgrunner. Ja. Sånn at du skal kunne huske... Føler du at jeg kan treffe godt deg på Stortinget? Jeg føler at det er gruppa våres, eller FRP-gruppa, har treffet bra. Ja, nå melder du kaka mi. Jævla selger, vet du. Ja, jeg ble bare... Det er en veldig diplomatisk måte å si det på. Det er ganske mange pensjonspoeng i stortingsgruppa til FRP, da. Det er det, ja. Ja, men det mener jeg, det er litt avgjørende. For da skjønner du også folket. Ja, det er noe med å trære regler over huet på folk, og så må du på en måte ha en forståelse for hvordan dette er. Og greit, altså Stortinget skal ikke jobbe for at jeg skal bli rik og fet og ufin, men vi skaper arbeidsplasser der. Altså i andre enden da, så
skaper vi flere skattebetalere og forhåpentligvis skaper en god arbeidsplass som gjør at det er flere mennesker som trives i livet sitt og kan ha et yrke de kan trives med, da. Altså, jeg mener jo at Stortinget skal jobbe for at du skal kunne tjene penger, at du skal kunne drive en lønnsom bedrift. Det, det er det Stortinget skal, drive, skal gjøre. Ja. Vi skal ikke gi deg de penger. Vi skal jobbe for at du skal kunne tjene dem, skape de arbeidsplasser og skape verdier. Ja. Det er det vi, det mener jeg da, at det er viktig for oss ja. I, som politikere å drive med. Vi skal legge til rette for at du skal kunne få ha kontorlokaler, lyse trivelige kontorlokaler i et nytt moderne bygg. Ja. Og vi skal si ja til den reguleringsplanen. Mm. Vi skal jobbe for at du skal kunne ha utdannet folk som har den utdanningsmiksen som du trenger i regionen her. Mm. Det er en ting vi skal jobbe for. Mm. Vi skal jobbe for at det er bedrifter rundt deg som driver lønnsomt, som kan være dine kunder. At også de skal kunne ha ben å stå på, en vei å kjøre på, en... Ja. En beliggenhet som gjør dem attraktive og lønnsomme, og de kan bruke, legge av penger hos deg, ja. Og at det du skal kunne investere og reinvestere pengene dine. Sånn har jeg egentlig ikke tenkt på det. Men jeg er veldig klar over at, at det vil ikke hjelpe oss å gi folk en sjekk. Nei. Nei. Okay. Her, og du har lyst til å starte, så her er det en million. Ja. Det er ikke, sånn løser du ikke et problem. Nei. Det er på en måte kulturbygging rundt det hele, og så ja. Få et sammensatt system som fungerer. Da. Ja, ja det er det som er politikken. Det er det, du må klare... det er litt av forskjellen på politikk da, er jo at vi på høyresiden, og særlig vi i FRP, er opptatt av tilrettelegging gjennom å si ja da. Mm. La deg beholde mer av pengene dine selv. La deg få lov til å utvikle bedriften din mer sånn du vil, mindre styrt. Mm. Mens andre mener at de sitter mer på fasiten og kan pushe på med penger og si at... å velge mellom den i den synes vi er god, derfor så får du en million, den i den synes vi ikke er noe god, så du får ingenting. Mm. Det tror ikke jeg noe på. Nei. Jeg tror at alle må få lov til å utvikle i den sin. Sånn type Innovasjon Norge-opplegg? Ja, altså, noe av problemet med, det med innovasjon, med fylkeskommunale og kommunale sånne næringsstøtteordninger, er at du sier ja til noen og nei til noen. Mm. Og da må du jo da drepe en idé, som kanskje kan være god. Mm. Det er klart hadde Elon Musk kommet til deg for 20 år siden sagt at du, jeg trenger en million for jeg skal begynne å selge elbiler mm. i et land på andre siden av Atlanterhavet. Så kan det vel hende du har sagt at nei, jeg kan ta et eksempel. Altså, ja, altså, eksempel er bra. Historier er godt. Historier er bra. Når jeg var ung FPU-er, så skulle jeg en kompis starte, vi søkte. Det var så mye feil når jeg var ung FPU-er. Jeg var ung en gang. Så skulle jeg en kompis, vi skulle søke om å starte bemanningsbyrå. Husk på at bemanningsbyrå, det var forbudt i Norge. Var forbudt? Ja, ja det var forbudt frem til når da? Rundt 2000, 98, 99, tenker jeg, rundt der. Ok. Så var det ikke lov med bemanningsbyråer i Norge. Ok. Jeg var ikke klar over. Nei, men det var lov med bemanningsbyråer til landbruket, så kunne ha landbruksvikar. Landbruksvikar var lov. Ja. Og så visste vi at det lå en lovendring på gang i Stortinget, mm. som skulle tillate sånn som Manpower ja. Og de firma her da, å begynne med vikarbyråer. Så, og da utlyste Hedmark fylkeskommune næringsstøtte, eller sånn gründerfond. Gründer skulle få hvis du hadde en god idé. Ja. Og da søkte vi, la frem her, at vi skulle starte vikarbyrå med fokus på landbruk mm. innenfor lovens rammer, mm. men med mulighet til å utvide til et vikarbyrå når ja. Det loven åpner for det. Ja. Og ville jo, da ville jo vi vært etablert før mange av de her, alle de store utlandske. Ja. Vi fikk avslag, for det var ikke noe fremtid for vikarbyråer i Norge, for da hadde Hedmark fylkeskommune funnet ut, den som da var næringsrådgiver på 90-tallet der. Eller det var et sånt utvalg da, sånn mm. kommitté, ja. Jury, som mente at det ikke var noe fremtid for vikarbyråer. Det de imidlertid mente det var fremtid for, det mener jeg husker var Det var internettkafé på Kåpang og brudesalong på Tynset, eller omvendt. Det var i hvert fall oppe i Østerdalen. I de høver? I de høver. Og jeg vet nå, altså med fasiten i hånd, da, så kan vi vel si at jeg tror vikarbyrået kom best ut. Ja, eller på noe som du lager strå i den. altså, det,
Ja. Nå bruker jeg meg selv som eksempel, for dette er jo ting som jeg har følt på. Der jeg åpenbart har opplevd at det at noen andre skal sitte og dømme din idé, ja. Det trenger ikke å slå så riktig ut. Nei, og det er vel egentlig fundamentet i det å være gründer, ja. Er å ikke høre på andre. Ja. Det er helt riktig. Altså i hvert fall velge ut da, sånn at du har fornuftige folk å høre på. Det er ganske koselig at jeg spør Truls, hva tenker du om dette her? Og så får jeg, og så kan jeg ha det som en referansepunkt. Ja, ja. Men det er noe med å ha det trua på et eller annet. Det blir samme som jeg begynte med dette her, og så var det nok, det var sikkert noen som kanskje hadde trua, men sånn, altså 99,9% hadde jo ikke veldig trua på at dette skulle bære veggen. Så i stedet for å ta fra deg penger i skatt da, som du tjener, for å gi dem ut til dem som vi synes har en god idé, så bør du få beholde mer av pengene dine selv. Ja. I stedet for at noen skal ta dem inn og gi dem ut til en god idé, så kan de som har en god idé, eller har en idé, få lov til å beholde mer av pengene sine selv. Ja. Det er det. Det som er tanken. Det er det som sosialister kaller å gi til de rike. Ja. Skatteletter til de rike kaller de det. Ok, ja. Vi kaller det å la folk beholde mer av pengene sine selv. Ja, men for det er jo, å skape arbeidsplasser. Men klart, det er jo kryssningspunkt der også, for dem som virkelig er rike. De tjener jo godt da, mange. Det, altså, jeg vet ikke hvor stor del av penger som sitter i hendene på enkeltaktører, men i verdensbasis er det ganske drøyt i hvert fall. Ja, men nå snakker vi om Norge. Og i Norge så er det utrolig få veldig rike. I antall, det er jo veldig, veldig få veldig rike. Ja, hva er veldig rik? Nei, altså, det har ikke noe godt svar på. Nei. Men det som er viktig for meg er at de aller fleste rike i Norge er bedriftseiere som eier masse aksjer. Ja. Og med det har mange, skapet mange arbeidsplasser. Og det er ikke kultur i Norge for å leve en veldig ekstravagant livsstil med dyre, fete biler og gullbelagt Bentleyer og alt det. Det er ikke noe kultur for det i Norge. Folk lever et vanlig liv. Ja, vi lever godt, og det gjør folk som er såkalt rike. De lever godt, men ikke uproporsjonalt godt i forhold til den innsatsen som er lagt ned. Nei. Og de skaper hundrevis, tusenvis arbeidsplasser, som er viktig for at Norge skal gå godt. Mm. Vi kan ikke leve bare av olje i fremtiden. Vi er avhengig av å leve av bedrifter, av industri, av landbruk, av markedsføringsfirmaer som... Ja. Som skaper, er med å skape verdier og videreforedle verdier. Mm. Det er det Norge skal leve av i fremtiden. Mm. Og da trenger vi at folk har råd til å investere i det. Mm. Og kjøpe aksjer i stedet for Bentley med gull ratt. Ja. Ja. Nei, nå er jeg langt ifra rik, men jeg pratet med en kompis på telefonen i går, og da var det liksom snakk om å få til når er vi på en måte skal bremse. Altså vet han... For du har jo på en måte du kan sette et mål, og så kanskje du begynner å nærme deg målet, og så setter du et nye mål. Mm. Så før et ord av det, så har jeg brukt opp livet. Mm. Så vet jeg, han må kanskje ha en plan på det da. Mm. Nå har jeg sagt til han nå, i går at hadde jeg våknet opp i dag og hatt 100 millioner på kontoen, mm. så ikke helt visste hva jeg skulle bruke dem på, så hadde jeg ikke sluttet å jobbe. Nei. Altså tida mi for å ligge på en seilbåt i Bahamas er ikke der enda. Nei. Jeg hadde bare peiset enda hardere. Ja. For det er jo det som er, og det tror jeg veldig mange av dem som har klart å bli rike da, i motsetning til meg, har en glede av å skape noe. Ja, ja. Den skaper gleden, det å faktisk være en av de brikkene som skal til for at det blir flere arbeidsplasser og sånt, det er ganske moro. Ja, ja, ja. Og det ser du jo, vi kjenner jo en del gründere, jeg vet jo mye hvordan de lever. De holder jo på langt ut i 70-årene. De holder jo på hele livet. Man gønner jo på. Livet. De har egentlig trengt dem ikke. Se på Olav Thon da. Altså, det finnes jo ikke noe bedre eksempel i Norge på hvordan du fortsetter å jobbe. Ja, så, selvfølgelig er det et forbilde for de fleste. Mm. Men samtidig så er det det som kjennetegner mange gründere. De fortsetter å jobbe og jobbe og jobbe. For penger er egentlig ikke det interessante. Penger blir reinvestert i nye eiendommer, nye verdier hele tiden. Mm. Eller nye arbeidsplasser. Mm. Og så fortsetter du å jobbe. For målet er jo ikke... Vi kan godt si at det hadde vært fint med en seilbåt i Bahamas. Ja, klikke begge to. Hadde ikke blitt der så lenge før det hadde vært dårlig å finne på noe, altså. Først var det solbrent, så bare nå høy det. Ja. Nei, men jeg tror det er på en måte som jeg vet ikke i hvert fall med meg selv, men som selvstendig, da, eller gründer, eller hva skal jeg kalle det, så er i første øyefall så er det på en måte en idé du forelsker deg i, og så er det... målet eller drømmen om en økonomisk
uavhengighet. Mm. At du på en måte har en frihet økonomisk. Mm. Men på den veien så får du en ny forelskelse på det å skape ting. Mm. Og skape arbeidsplasser, skape nye typer markeder. Mm. Og så blir liksom den økonomiske mer og mer borte. Ja, ja. Altså, vi snakker jo ofte om det gode liv. Hva er det gode liv? Det er, ja, hva er det? Ja, hva er det? Altså, for meg så er det å opp på morgenen drive på med noe som jeg synes er givende, som da er både jobben min og politikken. Jeg er glad både i jobben min og i politikken, og synes det gir meg mye. Og samtidig er det å få tid med familien. Ja. Og det er sånn, jeg har ofte fleipet meg at jeg har jobbet mye for å få mye fri. Men det er jo ikke helt sant, for det... Du har jobbet mye for lite fri. Ja, det er jo det det ender opp. Ja, det er sannheten der. Men poenget er at det, når du har en jobb du trives i, og en familie du er glad i, så er det langt på vei det gode livet, i hvert fall for meg da. Ja. Så, og så selvfølgelig krydder du det med noen fine reiser og noen fine eller opplevelser. Ja. Men i det store og hele så er det meste av tida, hverdagen, er det, de fleste av dagene våre er hverdager. Ja. Og da må vi ha en meningsfull hverdag. Og det er å ha en jobb å gå til, og trygge rammer. Jobb å gå til. Har du en utrolig tålmodig arbeidsgiver? Altså, du bruker jo vanvittig mye tid på politikk og energi og hjernen din. Det vil være veldig lett for meg som arbeidsgiver å tenke at all den kreative tida du bruker, all tanken og all energien du bruker på politikken, ønsker jeg faktisk å få levert i arbeidstida på det du skal jobbe med. Hvordan får du dette til å funke? Ja, så det er jo et godt samspill da, for den kreativiteten min den bruker jeg også hos arbeidsgiver. Ja. Jeg har en veldig god og fleksibel arbeidsgiver som gir meg muligheten til å drive med begge deler. Ja. Men de ser jo også nytten av at for det første så lærer du masse av å drive med politikk. Mm. Vi driver jo med markedsføring. Jeg driver med salg og markedsføring i jobben, og politikken og markedsføringen ligger jo tett opp imot hverandre. Helt klart. Du kan se på det i forhold til sosiale medier, trender. Ja. Jeg har jo et veldig godt overblikk over hva som skjer i politikken, med, som igjen gir føringer for det vi driver med. Så når du ser på hvordan bedriften har gått, så har det gått bra det også. Det funket bra med meg der også. Det er ikke vekst fælt. Så det fungerer godt sammen da. Det med markedsføringen av biten her, det var litt sånn artig å distere med. Vi har noen timer i telefon der vi distere noen Facebook-algoritmer og sånne ting. Ja. Sosiale medier. Ja. Hvor ender vi en der, tror du? Det ender aldri. Det finnes ingen fasit. Den som tror du kan det, den har bommet. Ja. I det øyeblikk du tror du kan sosiale medier, så er du ferdig. I mine øver i hvert fall. Ja. Det du kunne i går, det kan du glemme i morgen. Mhm. Ja, det er nesten så brutalt at det kan omtrent skifte over natta også. Ja, så jeg tror han må prøve å være god på å skjønne trender, og skjønne i hvilken retning trenden går, og hvordan den endrer seg. For når vi snakket om det her, vi snakket sammen i fjor, mye i fjor, ja. Det vi snakket om i fjor, det er ikke sant i år. Nei, det har forandret seg. Det har forandret seg i år. Og bare det vi sitter og gjør akkurat nå, Facebook er jo sånne der, stort sett vanlige promoteringsfilmer, så er det liksom noen du har call to action, 20 sekunder, ut med en, også, nå kan dere gjøre et eller annet utifra det her, så har du en fra 1 til 2 minutter, litt ettersom tidslinja, hvor interessant det er, og hvordan historien bærer seg. Ja. Og så har vi da verstingen, der du og jeg sitter og prater som vi gjør nå, i 1 time på Facebook. Ja. Det er ikke tradisjonelt riktig. Nei. Det som motiverte meg litt nå til å gjøre det, for dette her blir jo lagt ut som en podd, og så blir det lagt ut på YouTube, og nå velger jeg å legge dette her ut på Facebook. Ja. Og det var en observasjon når du har gjort det i utlandet, der de da har lagt ut utrolig lange, forferdelige sendinger. Ja. Truls og August. Ja. To skjeggaper. men tydeligvis så kanskje Facebook er i ferd med å kunne bli en sånn plattform, så vi kan tillate å poste de lange sendingene på. Ja, så Facebook legger jo mer til rette for det. Facebook har jo skjønt at de kan putte reklame innimellom, og da blir det penger av det for dem, og det er penger som styrer alt. Penger rår alt. Det så vi postet en med han, Magnus Jackson. Ja. Det var typ 1 time og 50 minutter eller noe. Lupen har bikket 20 000 visninger nå, på 2 dager. Ja, det er helt rått. Det er ganske sprøtt. Ja. Så tydeligvis, nå har jeg ikke gått inn og sett hvor antall minutter avspilt,
Men der har jeg litt sånn oppheng da, i hvor mange minutter av, altså for det, vi kan jo enige at vi har på en måte en underholdningspakke. Ja. Det er å være seg aviser, radio, TV, Facebook, YouTube, Insta, alle greiene. Og målsetningen for et hvert selskap er å ta beslag i noe av tida. Mm. Og da må vi også kanskje kunne gi et eller annet til folk da. Ja. Det er kanskje der den største skille her nå. Ja, det som er, ja, det er jo veldig spennende, for før så har vi brukt mye tid på linjær TV. Altså, før i tiden så satt vi der med TV-program og fjernkontroll, og så skulle vi se på Skavlan. Ja. For det første så vet ikke jeg hvor jeg er når går Skavlan, eller hvem kanal går den på, hvor er jeg da? Mm. Altså, vi har ikke de rutinene lenger, vi sitter ikke foran TV på den måten. Vi klarer ikke å... Vi har blitt mer flyktige da, i måten vi bruker medier på. Og sosiale medier blir da løsningen. Både podcaster som heter her. Mm. Hvis du vil se på politikk i dag, så er kanskje etter her en måte å gjøre det på. Mm. Kanskje er det videoer, kanskje er det lese stykker som står på i sosiale medier. Ja. Men det har vi ikke svaret på. Det ingen, og det er ingen jeg spør som sier at det sånn er det, og sånn kommer det til å bli. Mm. For det vet vi ikke. Før så visste vi at fikk du et kvarter på Dagsrevyen, så var liksom valgkampen i gang. Da skulle det gått. Men hva er Dagsrevyen? Liksom? Det er ikke noe, ja. Jeg vet ikke, seertallet for Dagsrevyen i dag. Det. Nei, jeg vet ikke. Ja, det er nok en del av de eldre som fortsatt er veldig sånn, de skal ha med seg begge sendingene. Ja. Men det er veldig stor tid. Men det jeg synes da, sosiale medier er mye kulere da. Mm. La oss si hvis jeg ser på Kveldsnytt da. Mm. Og så eksempel at jeg interesserer meg for politikk da. Mm. Og så får jeg da på en måte se de politikere på Stortinget og sånne ting. Men for meg så er det mer interessant å se hva du driver med da. For deg kjenner, altså deg, jeg har en interesse overfor deg og en interesse overfor de vennene. Ja. Og dem er ofte da type venner på Facebook. Ja. Så får jeg da nyhetsbildet mitt. Mm. Er i langt større grad av folk som jeg omgås med, som har en påvirkningskraft i livet mitt, og som jeg rett og slett bryr meg om, mm. i stedet for å bare få et eller annet fra Spania, eller Italia, eller Tyskland, som ikke påvirker hverdagen min på samme måte. Ja, dette er jo en stor utfordring, egentlig, for det er mulig, det gir mulighet for å gi utfordringer, men du får jo lett sånn ekokammer, der du nettopp følger dine venner, eller de som er nær deg. Ja, men da er det i hvert fall mitt ekokammer da. Ja, da er det ikke den som sitter i TV2 som bestemmer. Neida, det kammeret. Riktig. Og det synes jeg er litt skummelt. Mm. Og det tror jeg på en måte også kanskje dere i politikken har blitt påvirket veldig mye av i det på en måte at journalister eller måter ting blir lagt frem på har vært farget til den ene eller andre retningen. Ja, ja. Du står jo fri til å få ut budskapet ditt, sånn det faktisk er, sånn du faktisk vil ha det ut. Mm. Vi har et sånt ekstremt tilfelle her nå innen politikken, den grønne gjengen, er det Lana heter. Nå kjenner jeg ikke hun, så jeg skal ikke tråkke på hender. Men måten media i hvert fall har fremstilt, altså det jeg har sett av hun da, er jo bare helt vilt. Altså det, er sånn der, det er på et nivå med liksom bare, hei, hvorfor trenger vi kuer så lenge vi har melkemaskiner? Det er nesten der liksom. Mm. Er det media som må være laget denne personen? Skal vi henge ut de neste to årene? Og liksom plukke altså, imellom den kua og melkemaskinen, så sa et eller annet fornuftig. Men noen bare poster. Ja, jeg synes jeg skal være forsiktig med å si noe om enkeltpersoner. Ja, ja, for det, ja. Men jeg kan jo si mye om Miljøpartiet sin politikk, som jeg jo mener er ekstremt naiv, og så langt fra meg det går nok å komme. Jeg tror ikke noe på det her. Det er jo så oppblåst og overdrevet i det klimaspørsmålet de legger så mye fokus på. Ja. Det sier seg selv at det vi redder ikke, så det er ikke noe sånn at det vi... For det første så tror jeg ikke noe på at vi er på premissa deres, da. Nei. Vi har ikke, det er ikke de utfordringene de vil frem til. Det vi gjør i Norge, det påvirker ikke klima på den måten de sier. Nei. Og i hvert fall ikke kuen vår, altså. Jeg klarer ikke å ta det på alvor omtrent det. Ja, for det er noe med promp på kuen å gjøre, eller ikke? Ja, altså hvis det at kuer promper skal gjøre at jorda går under nesten, kan det nesten fremstilles sånn, og det... Men er det nyheten fremstilles sånn, eller er det reelt... For noen ganger så har jeg begynt å lure litt, liksom bare, er det en fleip dette her, eller?
Nei, de mener jo for i fullt alvor at vi ikke skal spise kjøtt fordi man, fordi det sammensatte utslipp fra landbruket blir så stort. Nå, altså, det her er jo så dumt. Så det, i Norge så har vi stort, eller landbruksarealet vi har i Norge er i stor grad gras. Ja. Og vi kan ikke spise gras. Vi må putte det inn i en maskin. En grasmaskin? En grasmaskin, som ja. Gjør det her om til noe spiselig. Ja. Og det er gjerne da ku eller søv som ja. Omdanner det her til spiselig kjøtt. Ja, ikke sant? Og det er klart at hvis vi skal kutte ut alle grasarealene i Norge, og ikke produsere kjøtt på de grasarealene, ja, da begynner vi å få et forsyningsproblem her, altså. Kan vi ikke lage brokkoli, da? Ja? Ja, jeg vet ikke hvordan brokkoli vekst lengst opp i... Antagelig dårlig. Darn. Jeg tror ikke det går så bra. Nei. Jeg tror ikke det går så bra. Vi er, altså, vi er avhengig av å ha et sammensatt landbruk, mm. med dyktige bønder som produserer gode, gode råvarer, god mat. Apropos, vi er på miljø. Og folk må spise det de vil. Da, nå kan du lære meg noe her. Det vet jeg ikke. Det er jo vært voldsomme krefter og bevegelser med det med vindmøller om dagen. Ja. Der er det, altså, det popper i feeden min hver eneste dag. Mm. Jeg har ikke fordypet meg det på noen som helst måte. Mm. Men hva er problemet? Altså, jeg har hørt noe sånt der, et eller annet at det stopper vinden, så han bærer ikke videre. Altså, det hørtes litt far-fetched ut. Jeg ser det med fugler og sånne ting. Men hvis vi skal vekk ifra å brenne olje og sånne ting, så et eller annet må vi gjøre. Nei, altså problemet, jeg er ingen ekspert på vindmøller. Nei. Men vi har jo forsvinnet lite behov for vindmøller i Norge. Ja. For det første så... For vi har nok. Ja, vi har jo vannkraft. Hvorfor i all verden skal vi bytte ut vannkraft med vindmøller? Det er jo så dumt, så det kan jeg jo ikke få sagt det. Ja, ja. Det er jo mye bedre å... Vi har jo... Det er jo de gamle turbiner. Som er fra 60-70-tallet i kraftverket vårt. Ja. Bytter vi ut turbiner og rehabiliterer kraftverket, så er det jo kraftreserver, det er enorme kraftreserver allerede eksistert. Så du kan få mer ut av en foss nå? Ja, jeg kan få mye mer ut av anlegget i dag enn du kunne når den ble bygd. Okay. I tillegg så har vi jo, er det jo etablert mye småkraft, altså mindre kraftverk, mindre elver. Ja. Har jo mange av dem langs... Og den skaden har allerede skjedd? Så det er bare ja, snakk om å bare... Skade, nei, altså putte opp et... Noe, jo, for den som bodde akkurat der, så er det sikkert et skade kraft, da. Nei, et lite kraftverk på, i Åsnes, for eksempel. Kjempefint. Det er jo ikke noe belastende i det hele tatt. Det eneste gjør at du kan få godt over der på en bedre måte enn du kunne før. Ok. Men hvorfor skal man ha vindmøller da? Når du kan bare bytte turbin? Når det ble dette glupt? Nei, det er... har ikke jeg noe godt svar på. Det er rett og slett ikke spesielt glupt. Noen mener at det er en kjempeide, men de fleste som gjør det er folk som tjener penger på det, enten ved å sette dem opp eller i form av kommuner som får skatteinntekter fra det. Ja. Problemet er at det er veldig ustabilt. Er det vindstille, så går de jo ikke rundt, da får du ikke strøm. Nei. Og det er gjerne vindstille overalt samtidig. Ja. Og det er klart at skal vi lade bilene våre, så skal vi... Vi er jo avhengig av at det blåser jamt, da, hvis vi skal få noe effekt av det her. Ja. Og det gjør du ikke. Nei. Og så gjør de jo det at de bygger jo da ut mer vindmøller for å få for lite effekt ut av dem. Men akkurat like vindstil om du har ei eller om du har 100 vindmøller. Du står like for dem trolig. Ja, og når det du da får mye vind, ja, da må du begynne å stoppe vindmøller. For da får du jo for mye strøm. Og det har du ikke nettverk, det har du ikke nettverk til å utnytte, og vi har ikke noen måte å lagre det på. Nei. Det er ikke sånn at vi har en powerpack som vi kan lade opp, og så kan vi disponere fritt etterpå. For strømmen er der, den er ganske... Da er det avhengig av produksjon, og så skal den transporteres, og så skal den brukes. Ja. Vi har jo ikke store batterier som vi lagrer strømmen i, som skal lyse opp huset her. Ja. Nei. Og det er jo utfordringen med vindkraft. Det er ikke stabilt, det er ustabil kraft. Ja. Vannkraft derimot, kjempestabilt. Der har vi store magasiner, altså Mjøs er jo et stort batteri. Ja. Det fyller vi opp med vann, ja. Og så slipper vi ut litt og litt etter hvert som vi trenger strømmen. Ja. Så putter vi på ut i kraftverket i Sørenne her. Ok, så da bare justerer de det etter behovet? Ja. Det er jo den mest geniale strømforsyningen som finnes, det. Det er klart at i Norge har vi massevis av strøm. Så. Er det ikke sånn gjort et eller annet med tidevann, da? Det har blitt gjort, jo, det finnes det. Ja. Men tidevann er jo bare et par timer om dagen, så det er jo liksom ikke noe mer stabilt det. Nei. Pluss at det er ekstremt kostbart å bygge den tidevannskraftverka. Så det er sånn utfordringen med tidevann, ja, at du vil bare få det på visse perioder av døgnet. Ja, ja, så hvis det er klart hadde det alltid sammen. Ja, er det ikke alltid bevegelse det, da? På en måte, nei, ikke nok. Ikke nok? Nei, ikke nok. Nei. Det må jo da nødvendigvis være klokka fem på julekvelden, da, for eksempel. Da alle stekovner i Norge står på. Ja. Hadde du... Den strømmen som blir for mye, hva gjør de til den? Selger den til utlandet. Selv til utlandet. Så det vi gjør nå er å bare sette opp vindmøller
som lager topper som vi selger til utlandet ja. Når vi får for mye. Problemet er at toppen er der samtidig. Og de har toppen der samtidig, ja. Ja, det er jo vind, det er jo gjerne samtidig over hele, over store områder. Ja. Det er mye vind og lite vind kanskje samtidig. Ja. Og da får du jo ikke... Er ikke det mye mer regionalt, regionalt med vind da? Nei, men altså, det er det som er utfordringen. I sum så blir det ustabilt da. Ja. Det er klart at det, akkurat nå, akkurat der og da, så kan det være veldig regionalt. Problemet er at det er over, over tid da, ja. Så blir det i sum ustabilt. Ja. Har du en hete periode i Europa, der det er vindstille og varmt, ja. Som går over en uke, ja. Så er det gjerne over hele, hele fjorda. Ja. Hele fjorda, så kanskje ja. Det flyter seg litt i land. Ja. Og så er det kraftige vinder da, er det storm, stormer og sånn, så er det gjerne over mange land samtidig. Så vindmøller er ikke bærekraftig for Norge så lenge vi har alternative vannkraft? I Norge har det ikke noe behov for det. Hvorfor gjør de det da? Nei, det, det vet jeg ikke. Det ikke beats me. Ja, beats me. Men nei, noen mener det er en kjempegod idé. Ja. Noen mener at vindkraft er fremtiden. Og så mener man... Men her er det jo... Jeg vet ikke om det finnes noen fasit. Jeg har ikke noe tro på det selv. Jeg vil ikke anbefalt Stang kommune for eksempel å sette opp en vindmøllepark. Nei. Men de kommunene der de gjør det, så skal jeg heller ikke nekte dem å gjøre det, for det er en... Du må jo ha friheten til å gjøre det. Mm. Så, ja. Ja. Igjen, det er noe med nærings... De som vil ta den risikoen, de som vil ta den investeringen, så må de jo få lov til å gjøre det. Ja, ja. Men jeg vil ikke putte offentlige midler inn i det og pålegge noen eller andre for noen å gjøre det. Nei. På tampen, husk på å slenge på en tommel åt oss. Tips til unge gründere, gamle gründere. Ja, det har jeg. Det er for det første å tørre og stole på seg selv. Ikke la seg knekke av alle som vet bedre enn deg. Også jobb vanvittig mye. Det krever vanvittig mye jobb. Betal skatten din og ta deg litt fri innimellom. Takk for besøket. Takk for at du fikk komme. Det var veldig hyggelig. Og lykke til med valgkampen. Jo, takk for det, August.